Ja, da fant jeg boken Helt Johan. Ja, den er jo Helt Johan. Nettdating, som står det. En kveld ved tastaturet sa det pang. Hun hadde nesten gitt opp menn i det hun traff en supermann. Da skjønte hun at lykken, den kan styres bitte lite grann. I kjærlighetens lune spill var hennes vakre fingre med på tastaturet, altså. Ja, hvorfor skal man gå seg vill? Man er sin egen lykkes smed i kjærlighetens spill. Og da sender jeg en gratulasjon til selvbryllupet. Takk for oppmerksomheten.